Velkommen til Naturen med takras. Nei, tuller bare. Let's win med takras, selvfølgelig. Naturen med takras. Nei, tuller bare. Let's win med takras, selvfølgelig. I dag skal jeg spille. Jeg skal snakke om et spill som handler om romvesener. Jep, jeg har allerede gjort Aliens. Nei, jeg kan ikke se noe nå, men det er skritt ut. I dag skal jeg snakke om den andre siden av Aliens, nemlig Predators. Jep. Hørte du det? Det var creepy, men ok. Predators-spillet, det er litt det samme som Aliens-spillet, men... Hello. Kan aldri være forsiktig, vet du. Nei. Så, det er viktig å være godt armert, for det er plutselig så kommer en predator og hopper til busken og bare tar det. Så, viktig med utstyr. Ok, utstyr vil hjelpe deg. Dette er da Legendary Encounters Predator Deck Building Game. Det er litt av det samme som jeg hadde med den tidligere, den her Alien Deck Building Game, hvis du trykker her. Uansett, det her spillet handler ikke om aliens, det handler om predators, som på en måte er fra det samme filmstudioet, men de har utelatt å ha aliens her, for dette er et rent predator-spill, som sagt. Ok, hva er forskjellen? Det er det viktige, men først skal jeg fortelle litt om hvordan det funker, hvorfor jeg liker det, og det gjør jeg. Og så, selvfølgelig, så må jeg fortelle deg om dette er forskjellig fra Alien-spillet. Det er jo litt vesentlig, men ikke minst kan de kombineres. Det vet jeg svaret på. Så følg med i videoen, så skal du få svar på nettopp det. Som vanlig, så ser brettet veldig fint ut. Det er sånn tøystykke her, som er veldig kult, for når du skal ta kort fra brettet, så er det veldig kjipt. Hvis det er et bord, så må du sitte og fikle i hånden, men med matta her, så er det veldig enkelt å ta i kortene som ligger på. Og i tillegg så er det veldig kult å se på. Det er veldig flotte farger, skikkelig kontrast. Men ok, spillet er et deckbuilderspill. Det betyr du har dine egne kort som du spiller med. Så når du sier du har en hånd med kort på, så kan du kjøpe ting utifra hva du har her. Du bruker kortene, legger sånn, og når du er ferdig med turen, så trekker du opp fra din egen bunke nye kort. Etter hvert så vil de brukte kortene dine, sammen med de nye kortene du kjøper, havne i en... blir tomt, og så slukker de sammen, og så havner de i en trekkbunke som er din egen da. Så du har din egen bunke som blir større og større og sterkere og sterkere. Det er typisk deckbuilder. Men, i spillet her, så skal du altså enten spille mot mennesker, eller spille mot predators. Og det ene er samarbeidsscenario, og det andre er motvandre scenario, må få mest poeng. Akkurat nå, så har jeg satt opp spillet som en predator. Og dette er samme opplegget som samarbeid. Alle spillene skal gjennom denne bunken her med ting som skjer, og etter hvert så vil du få inn troféer da, som gir deg poeng. Når forskjellige OKT'er er oppfylt, så slutter spillet, og det er den som har mest poeng, eller troféer da, som har vunnet spillet. Men det finnes mange negative troféer. Du har skader, og æreløse ting som kan skje med det, og ting som kan skje her også, i form av historien. Men du må bare satse på å være den beste predatoren. Du kan også angripe andre spillere, direkte. Og da bruker du faktisk det sjansymbolet som er på kortet her, for en gang skyld. Det kan du også med Alien-utgaven, men da må du lese de variantreglene. Ellers, så du kan spille samarbeidsutgaven. Det er akkurat samme oppsett, bare andre kort selvfølgelig. Men du skal likevel gjennom denne bunken her, og prøve å oppfylle sånne mål, tre typer mål, for å vinne spillet, akkurat som i Alien-utgaven. Så spillet er helt likt i mekanismer som Aliens-spillet i samarbeidsutgaven, men her får du også med konkurranseutgaven. Heldigvis så er det forskjeller da. Du har kort her nede i samarbeidsgraven som er annerledes enn de du finner aliens. De er såpass annerledes at jeg synes det er verdt å ha spillet seg selv. For det, de får deg til å tenke på nye måter å vurdere hvilke kort du kan kjøpe og hvilke kort du bør spille og sånt nå. Og koordinatkortene er veldig, veldig viktige på utgaven. Du må ha masse koordinat, og det er det mye også, men det er en helt vesentlig forskjell her i forhold til Alien med koordinatutgaven. Koordinat, det er kort du kan spille når det ikke er din tur til å hjelpe de andre spillere. Men her er det også duell som du kan spille for å angripe predators. Så det er mye variasjon å finne her. Etter hvert som du spiller, så vil fiendene komme mer og mer, og de vil få utstyr på seg, så det blir skikkelig vanskelig å ta etter hvert. Men du ønsker å drepe så mange som mulig for å få troféene de gir. Og her er det 1 poeng per stykke, og de har selvfølgelig en effekt som skjer. Forskjellen da, det er jo at i Aliens-utgaven så legger du ned kort sånn. Og det gjør du også i samarbeidsutgavene på Predator. Men
når du spiller som Predator, så flipper du den opp med en gang, for du vet jo alt sammen. Du har jo skannere, du har teknologi, så du vet jo alt. Så fiender kommer med en gang sånn, så du slipper å sløse ressurser på å skanne områdene. Du bare dreper dem direkte. Og det jo en kul måte å gjøre det på. Men faktisk så synes jeg spill som Predators en vanskelig idé også. Det ender fort at vi bare dør før vi kommer igjen i en bunke her, og da ser vi hvem som fikk mest poeng. Men det litt merkelig, for du kunne nesten spilt det som samarbeidsspill, som Predators mot menneskene. Og det en variant som sier det også, du kan gjøre det, bare prøve å komme i mål, at en av dere klarer å vinne. Men det gøy å spille mot hverandre også, og i tillegg så kan du angripe andre spillere direkte, og da bruker du det skjoldsymbolet på kortet, som du vanligvis ikke gjør på mindre spiller med varianter. Men Predator-utgaven, den gir en slags annerledes følelse enn Alien, men ikke helt annerledes heller til at det kan rettferdiggjøre at du har begge deler. Men kan du kombinere utgavene? Svaret ja, det kan du. Du kan kombinere begge to. Du kan spille Aliens mot Predators, eller Aliens mot mennesker, eller mennesker mot Aliens, eller Predators mot Aliens. Du kan kombinere alle tre rasene som finnes i spillet her. I tillegg så det noen på nettet som har klart å lage en versjon som er Aliens vs. Humans vs. Predators, hvilket er helt sykt. Men du kan i hvert fall være Predator som jakter aliens, og det er skikkelig hardt, for det, aliens er mange, og de er harde, de er skikkelig brutale, men det er jo disse også. Så det kan bli skikkelig spennende. Du kan kombinere det, og det er det kuleste. Altså, jeg liker det veldig godt, selv om det blir litt sånn... Det er litt stort å ha med begge to, og du må ha noen kort herfra, noen kort derfra, så bruker du matten her, og så, ja. Det er litt sånn knoting, men det er verdt å prøve i alle fall, det synes jeg. Uansett, så er det her ganske like spill, men samtidig forskjellige. Hvis du liker samarbeid mest, så er det Alien du går for. Hvis du liker mer konkurranse, så er det her. Det her bringer da to scenarier for samarbeid, og to scenarier mot hverandre, og dette her har fire samarbeidsscenarier. Men hvis du spiller som Predators på lag, så har du teknisk sett fire samarbeidsspill her også. Bare de føles litt annerledes, for det ene er litt jakt etter mennesker, og det andre er jakt etter romvesener. Så det er, eller overlevelse egentlig. Uansett, jeg synes begge spillene er veldig gode, og jeg vet ikke helt hva jeg foretrekker, for det spilles så forskjellig. Jeg sliter mest med Predator nå, fordi det, jeg synes det er vanskeligere enn Aliens, så kanskje jeg liker dette litt bedre, for jeg liker en utfordring i spill. Men samtidig så synes jeg at Aliens-filmerne er mye, mye bedre. Jeg har nettopp gått gjennom alle Predator-filmerne for å forberede meg til spillet. Og jeg må si at jeg kun liker en av Predator-filmerne. Det er den med Arnold Schwarzenegger. Predator 2 er en forferdelig film, synes jeg. Og Predators, og Aliens vs. Predator 1 og 2, og... Det er sånn, ok, underholdende, men Alien-filmerne er virkelig underholdende, mens Predator-filmerne er sånn, Så jeg har et bedre forhold til Aliens sånn sett, altså, filmerne enn Predator, men det er jo ikke spillet sin feil, men det har noe med hvilken følelse man får når man spiller det. Uansett, begge to spill, flotte anbefalinger. Ingenting i veien for å skaffe den også. Ok, takk for at du så på Brettspillet Takas. Jeg håper å se deg igjen i neste episode, så snakkes vi.